Det som er viktig for meg når jeg skal velge fôr til hestene, det er først at det er et kvalitetsfôr, og at det er produsert under sikre forhold med tanke på forurensning som kan gi doping, positive dopingutslag, etc. Og der må jeg si at sånn som felleskjøpet har vi jo brukt nå i en årrekke, så lenge vi har holdt på med hester. Og vi har aldri hatt noe tull med det. Hestene ser godt ut, de spiser godt, de liker maten godt. For ofte kan jo hester bli litt matleie når de får fôr. Mens felleskjøpet sitt fôr, det synes de er fantastisk godt. Og det er også veldig viktig. Det som veldig få tenker på når de kjøper utenlandsk fôr som engelsk fôr, det er at kraftfôret både i Norge og i England er tilpasset det grovfôret som man har i det landet. Og grovfôr i Norge er helt annerledes enn det grovfôr som er i England. Så engelsk kraftfôr er tilpasset engelsk grovfôr, mens norsk kraftfôr er tilpasset norsk grovfôr. Og derfor er det veldig viktig at vi fôrer med norsk fôr, siden vi fôrer med norsk grovfôr. For det skal jo henge sammen for å få satt sammen den riktige menyen til hesten. Når vi har hester som er litt heite i toppen, da gir vi dem bettfiber for å roe dem litt ned, og da blir de lettere å håndtere og ridbare. Så det er motsatt av de hestene som er litt late og trenger mer energi, dem gir vi da ekstra med litt gull og eventuelt havre. Vi gir ofte ved siden av energi og grovfôret, så gir vi spenst på stevner for at de restituerer raskere. Gir dem litt ekstra væske og salt, sånn at de kommer seg lettere tilbake i restitusjonsfasen.